Da samkomman ikke kan være, eller ikke det som en øyre være, vet du. Jesus sier videre ljøs og salt i sin heime. Og han tåser om hvis saltet dånar, så dod det ikke nekka utan å være kastet ut og trakk under mannaføtter. Ta i frafalle gonger, man fettler fra til naturliga, man fer fra til som har vært i alda reier. Man koppar allan av hødde hva mevor og hva mevor gjer, og hva kone og hva kona gjer og ikke gjer. Og så videre. Ta i te slipper å skåla inn i kjalt og i Guds møgnihøyt, inn i tjattnena, inn i løslena, inn i overste rettjer hva møgnigheten og hvordan den er kipa. Så møgnigheten blivet saltleis. Ta den blivet saltleis. Vi har ikke salt, vi ikke bare ljøs og salt til vi kan ikke smøyla til å spela fitt. I røver ikke. Vi ljøs og salt vi halda etter. Vi ikke har blivet spilt, har heimen blivet spiltur. Og han sier hvordan spiltur heimen til fløyta vi da. Vi leser Guds ord, så hva standarden hva det rett og det naturlige og her standar vi det han sier. Om så lovene blod og sånn, vi var ressa i fyrta, da fløyta vi da. Det det eneste rette. Det å være ljøs og hava salt i seg sjølven. Det være ljøs til å skoina ta i alt annet blod mist, så skoina det her skal hava sannløykan. Jeg ser ut av neten og sørste 2-3 dager at frukten av feminismen som er gitt fram, som spåler i gang til trusjen og for fjersten fortsatt. Altså, disse koner tar krasja totalt, tar ganger opp for dem, unge konen og sånn der eldre, at frukten av feminismen rævelig. Det ikke vunnet. Ikke vunnet. Og det svidje mennene, tjossar, stundstar, rikjen, rant alt. Og nu sitter der etter ensam at det ikke skal rundt der, det nekka som helst. Hatt frugeringen, det frugeringen som gikk fram. Og i stedet for vi som har sannløykan og har Guds ord. Og også nett her at strukturen sånn at mæveren høtte. Sagt du? Og et annet som jeg vil si, at det at ta i samfunnet og samtøyen nå vil ørskymla det kallar det kinsliga samløyga. Hugsa der til. Ørskymla det, og alt skal flauta og koppa til høtti og ditten datten. Sagt du, ørskymlingen, hun byrjar ui tøy at man gjer konu til mann, og mann til konu, og man viskar munnen ut. Så lars det prentast det inn i sinni av de atterliden som vekser opp, at alle bra lykka. Det var ikke måneder av konu manne. Ja, men det det. Og samkomman skal vise til Lorsland, man kan ta Lorsland, ta øyder egentlig hyren, tar eldste og lærerne i møgnøtene skulle være, det skal være et patriarki. Her skal være et mannavelde, kallmannavelde. Og faktisk i samfunnet er det være et kallmannavelde. Så som det var, du skal ikke lengt atter. 40 år atter tøyna, så var det nesten, ja faktisk bare kallmenn og tinge. Kallmenn og tinge. Og spørste meg, så var det nekvetre kiloi. Det samtidig som koner kommer til, og alt det der, man ikke koner til mann, og mæveren skal maskulerast. Det samtidig som man har gjort her, at alt fyrt totalt ut i lorst. Man var ikke opp eller nyer. Og samt man danser etter døy. Det noen år siden jeg hørte til
at jeg slett ikke ikke glivra misjon så synes du 15-16 år, 20 år. Men jeg hørte til at nu setter der en konus til pastor, akkurat som det har gjort av Tofton. Og jeg frattet til fra Rødden, så visste jeg til at hun som ble sett til pastor, hun har kjørt det frifyrt. Så hun skriver til Jekvann Zakariasen og Bergur Debes om dette var i ordan samt skriftene. Og bare sa til jeg finnes ordan. Så hun er spørst haksta myndelaget for Jon, en evangelisk press, såkalt som er slett ikke råkne evangelisk i overlanker. Han er reivare prøysare. Han er en reivare prøysare! Og tar sønt og bæger, ja. Og så var det ordan. Sjalt om Guds år sier at han skal være øynarkone med over ditten datten. Les 4 Timotheus 3, første versen her, nyretter, og Titus 8. Han skal være øyn som stender vel for sin egen huset. Han. Om øyn for med over tror biskopsembete, da tror han en god gjerning. Men man legger ikke i åraljøet. Man heldur at det er bare en refleksjon av hvordan man hugser i ta, og hvordan samfunnet er ta. Det er det slett ikke. Det er hvordan Guds år taler. Og det er en grundig bibelsk doktrina eller læra at Gud setter mennene til at valda og råa. Israels menn for ut i Egyptalandet, Gud setter Moses. Og da Moses var gammal, han ber ikke Moses legge hender av Miriam, siste sønne, eller omkring æra konu. Nei, det var Joshua. Og så var jeg frem etter, så kom daumaren her. Og bare ta i ønsken godlige medover fanns, hvis det ta fanns en godlig kona, så brukte God henne til de stebro i Dømarbøsene 5. Men det var et undantak. God brøtte ikke med i reglene for tog. Ta i så landet røystes atter, så fann God seg, ta i så kongene kom, så var det menn. Og ta i så profetene kom, så var det alle menn. Beide store profetene, og lille profetene. Og så kommer Jesus, og han skal velge seg 12, og han velger seg menn. 12 menn. Og så kommer det ut i hyrebrøvene, og det er menn. Altså, er det noe nytt? Det er Guds år, det er Guds minster, fra början til enda. Og vi lever i Nye Testamentet er tog, det er ikke et nytt Nye Testamentet. Så jeg vil anga respekt for tykken ut av Tofton, og jeg vil anga respekt for tykken her av Glivron. 0!